Kjære venner, vi står ved terskelen til noe stort. I 2011 så var jeg med på mitt første landsmøte med Miljøpartiet De Grønne, og den gang så ble jeg satt til å koke kaffe og kutte frukt. Året etter så var vi mange grønne ildsjeler over hele landet som sto ved bryggekanter, hutrende med badehåndklær rundt oss, og vi sto der midt på vinteren. Vi skulle bade vi gjennom hele året fram til Miljøpartiet De Grønne kom inn på Stortinget, sa vi. Det var et ganske kreativt og kanskje litt desperat forsøk på å få oppmerksomhet rundt et parti som veldig få hadde hørt om på den tida. Nå i 2021 har den drømmen vært oppfylt i snart 8 år. Nå står vi ikke lenger på bryggekanten. Nå er vi 370 folkevalgte over hele landet. Vi er med å styre i over 60 kommuner. Inkludert 8 av de 10 største byene i Norge. Vi har fått vår første ordfører, og vi har en rekke varaordførere. Nå står vi på terskelen til å få avgjørende vippemakt i Stortinget. Men vi er fortsatt en grønn bevegelse. Vi er gründere som tør å lede vei, gå foran, stikke oss fram, tråkke opp stier, og som tør å si og gjøre det andre ikke tør. I lokalsamfunn over hele landet har vi endret folks syn på hva som er en god by eller bygd å bo i. Stadig flere støtter kampen mot klimaendringer, naturødeleggelser og luftforurensning. Nedbygging av natur og matjord. Det samme skal vi gjøre nasjonalt om bare 6 måneder. Vi skal endre vi synet på hva som er godt Norge å bo i. For koronakrisen har vist oss at folk ønsker seg politikere som handler i møte med store kriser, også når det innebærer valg som griper inn i hverdagen vår. Klima- og naturkrisen trenger ikke like inngripende tiltak som koronapandemien. Den trenger ikke å føre til stor arbeidsledighet eller ensomhet, og vi kan fortsatt klemme hverandre mens vi kutter utslipp. Men vi trenger den samme politiske dedikasjonen og lederskapet for å stanse også denne krisen. Det lederskapet er vi villige til å ta. Vi er det eneste partiet som lover å gjøre det som trengs. Og vi er det eneste partiet som sier tydelig at blant mange viktige saker så garanterer vi at vi setter natur, klima og miljø aller øverst når vi må prioritere. For eksempel i forhandlinger med andre partier. For vi velger ikke hvilken tid vi lever i. Og akkurat i dette tiåret krever vår tid at vi dedikerer oss til å hindre en eskalerende klima- og naturkrise. Vi tror på mulighetene som ligger i endring, selv om det må skje raskere enn det som kanskje er komfortabelt. For vi har det travelt nå. Hovedutfordringen i dette århundret er å få velferden, utviklingen og friheten vår innenfor naturens tålegrenser. Verden har ingen flere arter å tape. Og vi har 9 år på oss til å halvere utslippene. De globale klimamålene handler jo ikke bare om et papir som er signert i Paris. Verdens klimamål er forhandlet fram på bakgrunn av vitenskapelig dokumentert kunnskap. Og verden har satt de målene for ikke å overskride temperaturer som truer liv, helse og matsikkerhet over hele verden. Antallet klimaflyktninger i verden øker. Hver dag er det barn som ikke får mat på grunn av tørke. Hver dag er det familier som må legge ut på flukt på grunn av flom. Og det er kvinner og barn som klimaendringer rammer aller hardest. Så en klimapolitikk som ikke virker er derfor grunnleggende urettferdig. Og samtidig forsvinner dyreliv og urørt natur i rekordfart. Økosystemer som vi er helt avhengige av ødelegges. Det er i seg selv et voldsomt angrep på naturen og respekten for andre arter. Men det straffer også oss menneskene. I Norge så har vi allerede fått en fattigere, gråere natur med mindre insekter, mindre fisk i havet og laks i elvene. En rekke helt vanlige fuglearter som norske barnefortellinger er full av, som nattergal, snøugle, sanglerke, vipe, hettemåke og hønsehauk, er drastisk redusert og i ferd med å forsvinne. Sangen «Alle fugler små de er», som jeg og alle andre barn lærte seg tostemt på 80-tallet, ja, den vil snart ikke gi mening lenger. For av gjøk og sissik, trost og stær, så er nå stæren på rødlista.
Fortsetter vi som i dag, så kan den forsvinne helt fra norsk natur. Vi vil snu denne utviklingen. I stedet for å rasere naturen, vil vi begynne å bygge den opp igjen. Både den nære hverdagsnaturen, parkene og strandsoner, og de rike fjordene og elvene og de dype skogene. Resten av gammelskogene i Norge skal få bli stående, og resten av villmarkene skal få bli villmark. Gode landsmøte, klimakrisa, naturkrisa og global urettferdighet henger sammen. Det heller ikke lenger bare å bytte til fornybar energi, selv om det er viktig. Vi må begynne å produsere mat, energi og produkter på en måte som tar vare på dyreliv, planteliv, livet i havet og de menneskene vi deler denne planeten med. Og vi må bruke energi og materialer smartere. Vi må dele, gjenvinne, gjenbruke mer, kaste mindre mat, og vi må redusere forbruket av natur så det ikke overskrider det kloden tåler. Vi må slutte å bygge ned matjorda, som har tatt tusenvis av år å bygge opp. Erna Solbergs nye mantra er jo at regjeringen vil kutte utslippene, ikke utviklingen. Våre svar til det er at vi må jo nettopp kutte utslippene og ta vare på naturen for å sikre utviklingen. Så Erna, velkommen til 2000-tallet. Århundre hvor mennesket skal slutte fred med naturen og akseptere at vi er en del av den. På dette landsmøtet hever vi terskelen for hva som er god nok klimapolitikk i Norge. Det partiprogrammet vi er i ferd med å vedta, det viser hvordan Norge kan bli verdens første fossilfrie velferdsstat allerede i 2035. Miljøpartiet De Grønne går til valg på 80% utslippskutt innen 2030. Alternativet til å sette seg et så høyt klimamål, det er å gamble på at vi klarer å utvikle teknologi raskt nok til å kunne hente CO2 ut av atmosfæren. Og i tillegg må vi plante så mye skog på så store arealer for å binde karbon, at det vil skape store utfordringer for matforsyning, bosetting og biologisk mangfold. Vi er ikke villige til å ta den sjansen. På vegne av ungene og barnebarna våre, og alle dem som rammes mest av klimaendringene. Og vi mener Norge må gå foran og være ledende i verden i kampen mot klimakrisa, ikke være en av sinkene. Det som for noen da kan framstå radikalt og urealistisk, det er i våres tid det eneste realistiske. Og om vi får det til, det er helt avhengig av politisk vilje. Norges desidert største bidrag til klimakrisa er at vi stadig fortsetter å pumpe fossil energi opp fra bakken for å kunne pøse det ut i atmosfæren. Utvinninga i seg selv utgjør veldig mye av Norges utslipp. Men forbrenning av olje og gass når vi har solgt det til utlandet, ja, det står for 10 ganger så mye klimagassutslipp som de totale utslippene i Norge. Derfor har vi vært tydelige på at vi trenger en sluttdato for olja. Det vil si at vi mener Stortinget må sette seg et mål for når Norge skal ha sluttet med oljeutvinning. Jeg mener at du kan ikke være et troverdig klimaparti i våres tid uten å ha en mening om når Norge skal ha sluttet å hente opp fossil energi fra bakken. Å sette en sluttdato, ja, det er å ta ledelse og skape forutsigbarhet, slik at kapital og kompetanse søker seg til andre, mer framtidsrettede næringer. Det er sånn du får en planlagt utfasing og en plan for omstillingen. En plan som vi ønsker å utvikle sammen med partene i arbeidslivet i en oljekommisjon. Så når FRP og Senterpartiet og Arbeiderpartiet og Høyre hevder at de først må forlenge oljealderen for å senere da kunne satse på grønne næringer, så har det ikke rot i virkeligheten. Tvert imot viser forskning at fortsatt satsning på olje er den største trusselen mot utbygging av havvind i Norge. Så et nei til mer olje, dere, det er et ja til alt det vi skal leve av etterpå. En sluttdato for norsk olje er en startdato for tusenvis av trygge, grønne jobber. Alternativet er at markedet plutselig knekker arbeidsplassene, mens politikerne står og ser på hverandre. Det var det som skjedde etter oljeprisfallet i 2014. Fra 2013 til 2018 mistet 80 000 mennesker arbeidsplassen sin i olja. Mange nærmest over natta.
Ifølge regjeringen sin perspektivmelding som kom nylig, så vil 50 000 til 90 000 nye oljearbeidsplasser forsvinne de neste 10 årene. Om 10 år så vil altså 60% av de oljejobbene vi hadde da Erna tiltrådte som statsminister, være borte. Så det ikke Miljøpartiet De Grønne som legger ned oljebransjen. Det verden som beveger seg videre. Og politikernes jobb det å være i forkant av den omstillingen. Så den skjer på en måte som tar vare på både arbeidsplasser, velferd og klimamål. Men det vil ikke dagens regjering. I de 8 årene Erna Solberg har vært statsminister, har hun prioritert opp alt det som får utslippene opp, og ned det som får utslippene ned. Og ikke nok med det, hun har vært valgt Stortingets mest klimaskeptiske parti å samarbeide med, FRP. For hver krone Solberg-regjeringen har brukt på å kutte bompenger siden 2013, så har hun brukt 10 fattige øre på å redusere billettprisen i kollektivtransporten. Og denne regjeringen har satt ny rekord i tildeling av nye letelisenser på norsk sokkel, og de har flyttet grensen for hvor oljeboring er tillatt nordover, til der isen allerede nå smelter nettopp på grunn av klimaendringene. Og under koronapandemien nå, har Norge til og med brukt krisepakkene til å forsterke oljedominansen. Mens land som Tyskland og Frankrike bruker hver tredje krone under krisa på omstilling, har Norge brukt hver tredje krone på olje og gass. Kun 2% av krisepakkene er blitt dedikert til grønn omstilling. Hvis vi ser på tempoet som Solberg har kuttet utslipp i de siste årene, så må takten firedobles de neste 8 årene for at vi skal ha håp om å innfri Parisavtalen. For noen uker siden så kom regjeringen med klimameldingen. Det skulle være regjeringens fremste svar på hvordan vi skal klare å kutte nok utslipp de neste 10 årene. Men planen den har lave ambisjoner, og den dessverre full av hull. Store deler av industrien ikke med, og olja den går helt fri utover en liten økning i CO2-avgift. Og denne CO2-prisen er forresten det eneste virkelige, gjennomgripende tiltaket i klimameldingen. Likevel aksepterer regjeringen helhjertet at CO2-prisen på forurensning fra biler ikke skal ha virkning, fordi akkurat prisen på bensin og diesel skal kun kompenseres med andre avgiftsletter og dermed holdes like lav. Det er i praksis å subsidiere fossil energi i et av verdens rikeste land i et 10 år hvor vi skal halvere utslippene i verden. Det er til å bli målløs av. Det er også avgjørende hvordan prisen på forurensning økes de neste 9 årene, og den økningen er jevn. Men klimameldingen hadde lagt opp til at nettopp det skal være opp til ny diskusjon hvert år i budsjettforhandlingene, og dermed være lett selvfølgelig for Senterpartiet og FRP å sabotere. Det kan gjøre at vi får kuttet mye mindre utslipp, men det gjør også at det blir mye mindre forutsigbart for alle sammen. Personer og bedrifter som skal velge mellom en dieselbil eller en elbil de neste årene, de vet da ikke hvilke fremtidige kostnader de skal beregne når de gjør en investering. Det at politikerne ikke er villige til å forplikte seg og varsle miljøavgifter tydelig i forkant, ja, det er jo nettopp det som gjør at økningen for mange oppleves som en straff etter man har gjort noe, i stedet for å la folk i forkant få ta valg som er bra både for kloden og sin egen lommebok. De siste ukene har Miljøpartiet De Grønne bedt de andre partiene med på forslag som binder oss alle sammen til at CO2-prisen skal øke minst i den takta som regjeringen selv har lagt opp til fram mot 2030. Vi håper til det siste at regjeringspartiene skal kunne være med på det, for det er jo egentlig ikke noe annet enn å binde seg til det de selv sier at de har lyst til å få til. Og vi passer faktisk på å ikke kreve noe mer av dem enn akkurat det, det de selv sa at de ville. Men vi har ikke lykkes. Hverken Høyre eller Venstre eller KrF, eller Arbeiderpartiet og Senterpartiet er med på forslaget. De ønsker altså ikke å binde seg til en forutsigbar økning i pris på forurensning. Og det viser for meg at mye av klimapolitikken de neste årene, det er avhengig av hvem som sitter i regjering. For det er når ordene betyr noe, og bordet fanger, at de fleste partiene hopper av i kampen mot vår tids største utfordring.
Og uansett hvem som styrer landet etter valget I høst, så mener jeg et minimum må være at den regjeringserklæringen inneholder en forpliktende opptrapping av prisen på forurensning for de neste 9 årene. Gode landsmøte, vi De Grønne har sagt at vi ønsker regjeringsskifte. Og vi har sagt at vi vil gå til Arbeiderpartiet og SV først og se om vi kan få gjennomslag hos dem for vår politikk. Men la oss være ærlige. Vi har ingen garanti overhodet for at Arbeiderpartiet og SV kommer til å levere bedre på klima og natur enn Høyre og Venstre. Det eneste vi kan gjøre å gi AP og SV sjansen og selv gjøre det vi kan for å bli størst mulig I valget. Så stor at Jonas Gahr Støre ikke kommer rundt oss, slik at vi kan være med å avgjøre hvilken klima- og naturpolitikk Norges neste regjering fører. Da Arbeiderpartiet, SP og SV satt I regjering sist, så leverte de en elendig klimapolitikk. Ola Borten Moe åpnet det sårbare Barentshavet på vidt gap for oljeboring. Utslippene gikk ikke ned, men oljeinvesteringene de gikk opp. Uten et Miljøpartiet De Grønne på vippen, som en ny regjering avhengig av for å få flertall, så risikerer vi nå en reprise av den gamle, trauste, såkalte rødgrønne regjeringen. Den eneste store forskjellen kan bli at Senterpartiet har blitt større, gråere og enda mer naturfientlig. Så med Senterpartiet og FRP I hver sin fløy, det ingenting annet som kan redde dette valget for klima og natur enn et sterkt Miljøpartiet De Grønne. Målet vårt å oppnå 7% I valget, omtrent det samme som valgresultatet vårt ble ved lokalvalget I 2019. Og la det være klart, ingen kan ta vår støtte for gitt. Vår jobb å kjempe for naturen, klimaet og fremtiden til ungene våre. Ikke å sikre Erna eller Jonas regjeringsmakt. Gode landsmøte, når vår utvikling skal komme innenfor naturens tålegrenser, så betyr ikke det mindre utvikling, sånn som kanskje høyrefolk har for vane til å tenke. Men det betyr en annen utvikling, hvor det økonomien som tjener demokrati, fellesskap og livskvalitet, ikke motsatt. Det betyr å løse miljøutfordringene, men også føre en politikk som behandler folk som borgere og hele mennesker, ikke forbrukere, pasienter eller kunder. En politikk som anerkjenner at et samfunn med mindre prestasjonsjag, stress og press på ungene våre, det ikke bare viktig for helsa, men det også riktig for økonomien. Det på tide med en politikk som tør å tenke annerledes og lytte til fagfolkene når samfunnet og utfordringene endrer seg. Helt fra jeg var liten så har jeg vært opptatt av rettferdighet og være med å ta ansvar og kjempe mot maktmisbruk og for dem som sårbare. Uansett om det dyrene som ikke har en egen stemme, eller flyktningene som har egen stemme, men ikke blir hørt. Det på en måte litt I mitt DNA. Det derfor jeg så opptatt av klima- og naturkriser, som vi vet rammer dem som har minst, aller mest, uansett hvor I verden du Også I Norge så det jo alenemora som ikke har råd til å forsikre huset, som merker det aller mest, når kjelleren står full av vann. Og det den lille småbrukeren som allerede driver på marginene, som merker det mest når avlingene råtner på rot. I Groruddalen, Drammen, Trondheim og mange andre byer det familiene med dårligst råd som bor helt inntil motorveien, og som får helseproblemer på grunn av støy og luftforurensning, for det der boligprisene lav nok for dem. Men I dag så, I Norge, så har liksom nettopp sosial urettferdighet blitt hovedargumentet mot klimapolitikk som virker, som det å gjøre det dyrere å forurense og investere mer I gode alternativer. Det holder faktisk på å gjøre meg helt sprø til tider. Det en diskusjon på Sylvi Listhaugs sine premisser og den populistiske høyresidens premisser. De som vinner på den debatten de som motstandere både av effektiv miljøpolitikk og effektiv fordelingspolitikk. Når politikere som Listhaug eller Trygve Slagsvold Vedum skyver sosial og geografisk ulikhet foran seg I kampen mot miljøtiltak, da skyver de samtidig oppmerksomheten bort fra de reelle årsakene til økonomiske forskjeller. Det retorisk genialt om man vil appellere til folks endringsvegring. Men det altså så navlebeskuende og veldig kunnskapsløst. For det jo ikke bensinavgift eller flysetavgift som årsaken til økende forskjeller I Norge.
Etter 8 år med Erna Solberg har hun til sammen brukt milliarder av kroner på skatteletter til de rikeste menneskene og de største selskapene, og de har ført en velferdspolitikk som har sviktet dem som, mange av dem som er aller mest sårbare. Vi lever altså i et land nå hvor de 1% rikeste i Norge disponerer rundt 10% av inntektene i landet, og hvor de rikeste betaler kun 10-20% av skatten på den virkelige inntekten sin. Dette er inntekter som skulle ha gått til skole, helse, rusomsorg, minstepensjon, billigere kollektiv i byene hvor fattigdommen er størst, gratis fritidsaktivitet for barn og unge, og bedre oppfølging og lønnskompensasjon for dem som ønsker seg en jobb, men som ikke får den. Ja, også studenter som per i dag står helt uten sånne rettigheter. Det dessuten de rikeste som forurenser mest, mens de som har minst, de har ofte ikke råd til bil eller førekort, og er helt avhengig av at bussen går når den skal, og at den ikke koster skjorta. Så la meg si det tydelig. Miljøavgifter er ikke sosialt urettferdig. Det er helt rimelige i et land som Norge. Sosial fordeling må skje over skatteseddelen, ikke over bensinpumpa. Den økende ulikheten i Norge den skal vi bekjempe, men vi skal gjøre det ved å gå til roten av problemet. Ikke med billig bensin, eller billig kjøtt, eller billige flybilletter, men ved å gjøre skattesystemet rettferdig og styrke viktige velferdsordninger. Miljøpartiet De Grønne foreslår dessuten å tilby støtte til husholdninger med lav inntekt for å kjøpe, leie eller dele elbiler, slik at de kan være med på å få en fordel av elbilfordelene, akkurat som alle andre. En ting er sikkert. Ved å holde bensinprisen lav for å skjerme dem som har minst, så ender vi bare med mindre utslippskutt og en enda større byrde på ungene våre. Det er dem som skal leve med ekstremvær, ras, flom og dårligere matsikkerhet. Akkurat det er uaktuelt for Miljøpartiet De Grønne å være med på. På dette landsmøtet skal vi også diskutere klimabelønninger, CAF, som altså handler om å betale ut igjen inntektene fra økt CO2-avgift tilbake til befolkningen på en måte som tar hensyn til geografi og sosiale forskjeller. Og det blir spennende å se hva landsmøtet der ender med. Mange lurer på hvorfor de grønne i byene virker så opphengt i bilen. Hver gang jeg poster på Facebook om bil i by, så blir kommentartråden min full av folk, og gjerne folk som ikke bor i byen i det hele tatt selv, som mener at vi bare hater biler, og at vi ikke forstår at veldig mange i Norge er avhengige av bil. Hadde det bare vært så enkelt. Tvert imot så handler jo det her mer om hva det er vi elsker enn hva vi hater. Og også vi som bor i by, vi elsker for eksempel ungene våre. I norske byer bor det nå rundt 1 million barn og unge under 16 år. Men mens antallet unge i byene har økt, har stadig mer biltrafikk gradvis fortrengt områder for barn og unge, pent tilrettelagt av flere tiår med lite gjennomtenkt politikk. Det blir stadig mindre plass for barn til å leke, utvikle seg og utforske, og for ungdommer til å kunne ha sine trygge fristeder. Også voksnes møteplasser og friområder er skvisa. Men la oss holde oss til ungene en liten stund til. Nesten halvparten av norske foreldre opplever at trafikken ved bolignemmers begrenser hvordan og hvor barn kan leke. Og nesten 40% av foreldre i Norge opplever ungene sin skolevei som utrygg. Vi er nødt til å ta byene tilbake til menneskene og komme oss ut av onde sirkler, sånn som det at foreldre kjører ungene til skolen fordi det mangler trygge sykkelveier, noe som igjen skaper økt trafikk og økt utrygghet. Og det gjelder også veldig mange distriktskommuner. Det er en av viktige grunner til at Miljøpartiet De Grønne nå vil innføre hjertesoner rundt alle norske skoler og barnehager i Norge som setter barnas trygghet først. Med 20 km fartsgrense rundt skolene og helst helt bilfri zone utenfor skoleporten. Når barn kjøres til skolen, så gjør det også ungene mindre selvstendige og gjør at de ikke kjenner nærområdet sitt. Og når voksne i byene er avhengige av bil, så gjør det også at arealene rundt skoler og barnehager brukes til parkeringsplasser, mens ungene får stadig mindre uteareal til lek, utfoldelse og utforskning av hvem de er i denne verden. Ja, mangel på gode nok uteområder er til og med noe som fører til mer mobbing og konflikter, som kunne ha vært unngått med større og bedre skolegårder, ifølge forskerne.
Det jo utrolig provoserende å tenke på. Derfor vil også Miljøpartiet De Grønne ha en egen arbeidsmiljølov for barn, som setter krav til størrelsen og kvaliteten på utearealene til norske skoler og barnehager. Det nemlig stor variasjon i dag, og det ingen nasjonale krav til barns utearealer. Små barn dessuten ekstra sårbare for luftforurensning. I dag har ett av fem norske barn hatt astma før de 10 år. Det godt dokumentert at årsaken svevestøv og giftig nitrogendioksid fra biltrafikk. Mange eldre og andre med luftveisplager de opplever også byen mindre tilgjengelig på dager med dårlig luft. Retten til å puste ren luft det burde jo vært like selvfølgelig som retten til rent vann. Det handler om folkehelse og grunnleggende frihet. Alle skal kunne bevege seg fritt utendørs. Men i dag må altså kommunene be på sine knær om å få lov til å gjennomføre tiltak for å få ned luftforurensninga som nullutslippssoner. Det jo helt absurd. På dette feltet er altså norsk politikk om mulig enda mer utdatert enn på miljøpolitikken ellers. Og det forslaget til nasjonal transportplan som regjeringen nettopp la fram, det forsterker bare problemet. Det også bare et par måneder siden Senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum rygget dieselbilen sin opp på et fortau foran inngangen til Tøyen Torg midt i Oslo. Han ville protestere mot at Oslo kommune endelig, kanskje, får lov til å opprette zoner i byen hvor det ikke lov til å kjøre med bensin eller diesel. Det altså ikke Miljøpartiet De Grønne han plager med å være så barnslig. Men spedbarnet, som kanskje lå så på balkongen like ved, eller ungene som leker utendørs på Tøyen skole. Sannsynligvis har flere av de ungene på Tøyen vært med på skolestreik for klima også, akkurat mot politikere som Vedum. I miljø- og klimadebatten så har liksom rollene blitt byttet helt om. De voksne oppfører seg som barn, og ungene blitt de voksne. Så kjære Trygve, neste gang du har tenkt å lage mediestunt for å markere hvor teit du synes det at Miljøpartiet De Grønne vil ha mindre forurensning og færre biler i byen, så foreslår jeg at du først ser for deg at du trekker inn to gode magedrag av den diesellufta selv, og så setter jeg inn i hva det slags utfordringer barnefamilier i levekårsutsatte områder i storbyene våre faktisk lever med. Byene og bygda i Norge har ulike utfordringer. Og ingen på bygda vil lide av at barnefamilier som ikke har råd til å flytte unna forurensninga, får bedre luft å puste. Gode landsmøte, der de andre partiene etablert til å løse helt andre utfordringer til andre tider, Miljøpartiet De Grønne etablert for å løse den utfordringen som mest kritisk i den tida vi lever i nå. For oss er ikke klima og miljø en enkeltsak eller en særinteresse. Det jo selve livsgrunnlaget. Og det nettopp det at klodens helse så lenge har blitt ansett som en smal nisje, som årsaken til at vi har det grusomt travelt nå. Det har gjort at miljøproblemene har prioritert ned gang på gang. Ganske nylig så jeg filmen om Greta Thunberg. Det var en veldig inspirerende påminner om hastverket vi har. Det var også en påminner om hvor skjevt klima- og naturkrisa rammer. Den rammer jo ikke bare sårbare mer enn de privilegierte, men den rammer også de unge mer enn de godt voksne. Og likevel det de privilegierte og godt voksne som dominerer rundt møtebordet når de avgjørende beslutningene om klima og miljø tas. Makten ligger til generasjonen, til Erna og Jonas. Derfor jeg så utrolig stolt over at vi et parti som velger fram og gir innflytelse til våre unge politikere. Og jeg stolt over at vi et parti som uansett alder eller kjønn eller bakgrunn, og uansett hvor lenge du har vært med i Miljøpartiet De Grønne, så får vi lov til å ta plass, og vi tør å snakke sant om hva vår tids største utfordring krever av oss. Det viktigste vi gjør de neste månedene, derfor å heie fram hverandre når vi tør å ta plass. Akkurat nå så ligger vi an til å skrive historie. Blir valgresultatet like bra som Miljøpartiet De Grønnes gjennomsnitt de siste månedene på meningsmålingene, så blir vi 7-8 stykker på Stortinget. Vi har aldri ligget så godt an på denne tida før et valg før. Og vi har klart det til tross for at vi midt i en pandemi, og hele nyhetsbildet domineres av den koronakrisa.
At vi ligger så godt an, skyldes jo innsatsen til hver og en av dere som tillitsvalgt, folkevalgt, frivillig, eller bare deg som tør å stille spørsmål ved skepsisen til grønn politikk hos familie eller venner. Men i månedene som kommer nå, så må vi nå ut til enda flere enn vi noen gang har gjort før. Sammen med grønn ungdom og grønne studenter må vi mobilisere den generasjonen som må leve med de virkelige tøffe konsekvensene av natur- og klimakrisen. Og jeg har en beskjed til alle unge der ute som lærer om klimaendringene og masseutryddelsen av arter, og som synes politikerne treig og feig. Det synes jeg også. Men det fortsatt håp. Selv om det skrevet mange dystre rapporter, og selv om politikerne ofte glemmer den enorme urettferdigheten som ligger i denne krisen, så det fortsatt mulighet til å ta grep raskt. Vi har all teknologien, kunnskapen og løsningene som skal til. Vi trenger bare en skikkelig oppvåkning hos politikerne. At politikerne selv ser hvor utrolig mye makt de har til å lede an i denne store samfunnsendringen. Gode landsmøte, klima og naturkriser en generasjonskamp for veldig mange unge i dag. Men hverken solidaritet på tvers av grenser, kjærlighet til ungene våre, eller gleden ved naturopplevelser, noe som forbeholdt bestemte grupper i samfunnet. Det jo noe som universelt. Og vi et parti stappfullt av helt vanlige folk. Studenter og pensjonister, fiskere og bønder, lærere og forskere, investorer, gründere, folk som jobber i oljeindustri, i fornybar industri, i helsevesen eller i forsvaret. Ja, og så har vi et påfallende stort antall biologer i partiet. Poenget mitt jo bare at vi et parti for alle. Både dem som elsker bomringen i byene, og dem som elsker dieselbilen sin på bygda. Vi et parti og en politisk bevegelse. Vi ikke et livsstilsmagasin. Det betyr at vi jobber for at politikken skal gjøre det enklere for hver og en av oss å ta miljøvennlige valg i hverdagen. Og ja, vi går til valg på politikk som har vært uvanlig i Norge tidligere. Men jeg helt sikker på at veldig mye av det vi står for, det kommer til å bli helt selvsagt og common sense om noen få tiår. Til og med pandemien som har rammet oss det her siste året en brutal påminnelse om at menneskene sin rovdrift på naturen den slår tilbake på oss selv. FNs naturpanel slår fast at avskoging og handel med trua arter kan gi flere og verre pandemier. Og det bør jo være en vekker for alle verdens politikere. Koronapandemien bør ha lært oss at det ikke nok med flere intensivplasser og bedre vaksiner. Så hvis du, Bent Høie, helseministeren, ønsker å virkelig forebygge framtidens pandemier, ja, da bør du jo bli miljøaktivist. Men gode landsmøte, denne regjeringen har ingen miljøaktivister. Det det vi som må gjøre noe med. Og vi skal drive en valgkamp den neste måneden som det slår gnista av. Vi skal fortsette å være like tydelige og tørre å si det som sant. Og vi skal mobilisere alt vi har for å vinne befolkningen sin tillit til å gjennomføre det vår tid krever av oss. Den 13. september så står vi igjen på terskelen til noe stort. Da det vi som skal endre norsk politikk for alltid. Og med det, gode partivenner, vil jeg ønske dere et riktig godt landsmøte.